Hvem skulle trodd at en sliten Volvo fra 1966 hadde noe med vår tid å gjøre? Og det har den vel strengt tatt ikke heller. Men det var det eneste som var tilgjengelig fra Rent-A-Wreck. En vis mann sa en gang at man må lide for kunsten. Van Gogh skar av sitt eget øre, men tør dagens kunstnere gjøre det samme? Jeg reiste rundt i Norge. Jeg inviterte kjente personer inn i min bil for å prøve å finne ut hvor mye de egentlig må lide for kunsten. Espen Skjønberg, er det sånn at man må lide for kunsten? Både ja og nei. Mitt inntrykk fra Nationaltheatret er vel at for det meste er publikum som lider. Blir du noen gang begeistret? Altså, jeg blir ofte inspirert, beveget, glad, nysgjerrig, lykkelig, euforisk, ekstatisk. Ja, og jeg klandrer dem ikke. For det meste av det som er på vårt repertoire, det er jo dritt. Oi, såpass. Men aldri begeistret. Det blir bare helt feil. Hva mener du? At det meste på Nationaltheatret er dritt. Det var dine ord. Hva tenker du om å lide for kunsten? Altså, Gud bedre å lide for kunsten. Jeg tenker vel som sant er at dersom du lider for kunsten, det er jo det i eftertankens utilstrekkelighet. Det er en ubarmhjertig lidelsesprosess. Den kritikken var ufin. Ja, men det var jo du som sa... Nei, vent litt, unge mann. Men forskjell på en kunstprosess og en lidelsesprosess, det er jo i anstendighetens navn all kjærlighets gåtefulle mor. Og det står jeg for til dommedag faller. Hva sa du nå, egentlig? Jeg har ikke peiling, men du tok det vel opp. Hva legger du i ordet kunst? Kunst handler jo om det å kunne. Hvis det hadde handlet om det å ville, så ville det jo gitt vilst. Hva er det verste du vet? Lidelsen, flauheten. Det klammer. Følelsen av å ikke passe inn. Alt dette er ting jeg elsker. Du spurte om det verste jeg vet. At jeg ikke har lighter. Så vakkert jeg kan, vil jeg synge for deg. Du vil signe det kjærlighet. I et kor av mennesker og minner. Du legger deg hos meg og visker, jeg vet, vi lever som vi drømmer, i ensomhet. Så flott. Men hvis dette er det vakreste du vet, hva er det verste? Det er uendelig lett å svare på, det er joikakaker.